sitter på en höghäst. Bruka och döma levande och döda för allt jag galt. Ej kritisk personlighet. Jag kommer från en bitteliten bygd på Sunnmøre som heter Barstavik, som är sån 300 invånare ish. Musikkmiljøet er ikke så verst i forhold til det jeg skulle tro for å være 300 stykk. Kan blant annet faren til bassisten til Sondre Justad er fra Barstavik. Det er ikke et yrende musikkvibe, det er ikke. Du går. Jon Olav, opptak igjen. Med håp om det mulige. Hei, jeg er bare en gutt med røyke. Jeg begynte med musikk da jeg var kanskje sånn 5-6 år. Jeg lærte gitar av mormor. Siden da så har det på en måte gått litt sånn sakte men sikkert mot det det har blitt i dag. Og vi burde ikke ta sjansen. Eier ingen skam. Vil slette nasjonalgrense. I oppveksten så har jeg vel hørt kanskje aller mest på Bon Iver, tror jeg. Kredibilitet lengre, tusen roser dør hver dag. Mye av den musikken som jeg skrev etter det om poesialbumet er jo bare inspirert av det som jeg var opptatt av i perioder. Det er jo sånn 2 år siden jeg skrev om det. Det var mye samfunn, og jeg var en veldig sånn engasjert fyr og bryr meg veldig mye om, eller jeg får ofte mening om ting. Det var i hvert fall et poeng at det skulle være litt rått. Det skrev skulle være litt rått. Så det inspirerte av det litt sånn unge måten å håndtere ting på, unge sinne. Som er blekkulf på, føl at ingen vil forstå hva som skal til. Jeg er en gutt med rød caps, en rød caps med blekkulf på.